Seg. Keeper ser ut som. Ja. Ja, hva skjer nå? Han mister huet fullstendig, Brekalo. Hva det han sint på? At keeper skal ut og ta den? Ja, men... Jeg tror det, jo. Det ser ut som en situasjon med sin egen keeper her nå. Det kan... Nei, kan han få... Ja, det rødt kort. Ja, det rødt kort på det. For en... Unnskyld uttrykket, men det på en egen keeper? For en idiot. Hva? Jeg har ikke fått med meg hva som skjedde. Nei, det har ikke jeg heller. Men uansett så det helt idiotisk. Helt fullstendig galskap. Jeg har ikke fått med meg hva som skjer her. Se her. Fullstendig total... Men... Nei. Du kan ikke filme på egen spiller uansett. Nei, men... Du kan ikke filme på... Nei, det begge to som holder på her. Ja, men det jo flink. Jo, ja, men altså, du kan ikke filme på egen medspiller. Altså, det, altså, du vil jo ikke at din egen medspiller skal... Uansett hvor idiot du føler han er der og da, så går du ikke i bakken på egen medspiller. Men det vet du... Men, dette her det sjukeste jeg har sett på lang, lang tid. Ja, faktisk. Dette det sjukeste jeg har sett. Man gjør altså... Du filmer på egen medspiller og går i bakken og sørger for at det var rødt kort. Han får seg et slag, ja. Jeg vet ikke om jeg skal li eller gråte eller hva jeg skal gjøre. Ja. Det der for sjukt. Ja.